kan jeg ikke gjøre noe mer. 700 bucks for en møkkebil. Jeg prøver nå. Hva står det der? Jeg står så stille jeg kan. Henrik, skal du dra? Skal du gå online, eller? Jeg er online nå, ja. Du er ikke faen ikke online, det står ikke det der. Jeg spiller online akkurat nå, jo. Jeg spiller med meg. Det her. Det er bedre å bli først, da vel? Join oss. Dør! Gå inn på meg, så skal du få join game. Nei, du må invite. Jeg kan ikke joine game. Du må invite, mener jeg. Jeg har sendt en invite, så. Det var i sted. Ja, da kjenner jeg nyen, da. Sånn. Sånn game invite. Ja. Sånn der. Sånn. Nå har du fått game invite. Nå tar du også joiner, du. Jeg har ikke litt ut, da. Hvor skal du tørre meg, da? Hvor skal vi? Når jeg sier ifra, så må du leave gamen. Vi venter til han duden har joinet først. Ja, vel. Joiner, eller du? Jack! Tid! Det tar tid, da, for faen! Nei, da. Jo, ting er trege. Du har dårlig internett. Jeg har i hvert fall internett, så det er bra nok for meg. Ja. Greit nok. Det er bedre med internett, så jeg får ikke noe. Greit nok. Jeg føler meg ikke safe her, jeg spør. Hadde jeg gjort heller. Nei, ass. Bilen ringer deg for en helvete også. Jeg bare går høyere og høyere opp, jeg. Jeg vet ikke at du kommer selv høyt med en kopter her, men... Hei, nå joiner dere Lisu i rekken her, stemmen din. Da var det også Gizmo, forløpig. Sånn, da kunne vi gjøre en rekke for en joinback etterpå. Bare trykk swap, swap character, swap character, stikk og swap character. Hva faen er navnet ditt? Nei, det er bare oss. Ja. Trykk swap character, Henrik. Ja da. Nei, dere er rett rundt hjørnet, jo. Der da, ok. Sånn. Swap character. Sånn, ja, og så etterpå så joiner du game tilbake og inviter deg. Ok. Inmeter er litt mye engang, ja. Ja, nå kan jeg returnere til GTA 5 online. Ja, bare... Join du. Nå fungerer glitchen på at duden hopper ikke ut. Hopper ikke ut, ja. Nå kan du joine tilbake når du kan. Joiner nå, ja. Du skal spawne igjen til min, eller du skal spawne igjen til min. Ja, for jeg tok på last location. Tok jeg på last location. Jeg dobbeltjekket det før jeg avsluttet til meg. Ja, bare fortell meg hvor du spawner hvis du har grepet meg. Greit. Skal vi se, guys. Ja, nå spawner jeg inn i bilen min. Spawner du i bilen? Ja, ok, kom hit. Ok. Da er det Jack Amor. Jeg har bilen her, og nå kom til å sende et custom port. Jeg er der. Kommer nå. Jeg går nedover og nedover. Du må gå inn i bilen rett med en gang jeg slipper bilen din, ok? Gå rett inn, gå ut av bilen der du er i, og så går du inn i den jeg slipper nå. Hvor jump er jeg? Gå inn! Åh, shit. Hva faen er det der da? Åkne da! Ser du? Du må gjøre det fort! For at du ser en duden og duden i går, så kan du gå inn. Men han er i Jack. Nei, det er jeg som er i veien. Vent, er det NPC-en din? Det er duden min som er i veien. Jeg vet det, men du vet characteren din som er inne der, ikke sant? Kom igjen, Henrik! Jeg er her, jeg! Jack, jeg er her! Det er NPC-en din. Jeg vet det, men la meg snakke for deg da, Henrik. Når jeg kommer så langt om med bilen din, ikke sant? Du
Og når jeg kjepper bilen din da, så skal du gå, så skal du skyte duden som er inne i bilen, som er deg da. Så skal du bare gå inn igjen. Ja, la han gå ut, for da går det ikke til å komme inn, vet du. Men det funker ikke. Det funker ikke nå da. Nei, du, seriøst, vi trenger den, Gi deg faen. Ja, gå lett. Gi deg. Ikke bruke den nå. Ødelegger sykkelen din. Min sykkel ødelegger om jeg vil. Ja, da skal sykkelen min da. Jeg gikk jo akkurat ut han jo. Ja, men du var inne. Ja, du var inne. Jeg gikk ut av den. Ja, men vi holder på med glitch, så får du få penger. Skal vi prøve igjen da? Ja. Jeg kan ikke gå ut av den her oppe i lufta da. Men vil du at den vil bli ødelagt? Nå må jeg bare få på pulse, oi. Så meg igjen. Det er vel litt av en episode, folkens. Yeah, sure. Så han ser på det drepte der, Jack, men jeg sa ikke gå inn i gira. Jeg var 602 000 for Entity. Nei, ikke sjelen, Nei. Kom da. Jeg sjelen. Der var du. Ikke det bilen din, egentlig? Min, jo. Hva faen var det for å si det? Idiot! Men nå ser jeg dere har prøvd å prøve å selge den, ja. Det var politibullet sitt, da. Oh god! Fail! Fail! Hey, Jack. Nei, duss! Du kjøper meg! So? Du! Hey, Henrik skapte 800 spenn, eller rane greier, så kjøper du en sykkel BMX eller noe. Ja vel. Jeg var klar da hva du skulle gjøre etterpå, jeg tror du kjøpte BMX. Da er jeg med et fjønnersen her. Da kan jeg like at du bruker bift av bilen da. What the fuck? Ja, av BMX. Ja vel. Den bilen skal jeg ta. Den tror jeg. Ja, det var riktig bil, heldigvis. Eller vent, hva er det? Ok, den er låst. Ei, ei! Ja, det var sjekk da. Bitch. Run! Psykobat. Ei, hva faen da? Oh god, he's gonna blow up. Ei, bil. Ei, ei, du! Hallo, rolig! Nå kommer det ikke noe sted. Prøv å kjøre under lastbilen. Kjør under lastbilen her. Jeg kommer ikke under lastbilen. Ja, bitch, please. Jeg skal rømme fra. Sånn. Fuck. Det tar jeg. Oh, no, you don't. Ha det. Kjør, det er BMX der, Henrik, så skal vi gjøre glitchen. Jeg får bare penger. Du må gå. Hvor mye penger du har nå? 390. Det går an nå, da. Ja. Det er ikke jeg der. Det er bare en butikk. Det er bare bra biler, jeg. Jeg hadde en kompis som ga meg 96 milliarder, nei milliard, trilliarder. Ga han meg det? Han ga meg det, ja. Åh, fy faen, det er mye penger det. Ja, du har liksom 1 billion, og så har du 1 trillion, og så... Nei, først er det 1 million, og så har du 1 billion, og så har du 1 trillion, og så har du 1 sillion. Det er insane mye. Og så har du 1 kilion, og kompisen min hadde 66 kilioner. Er kilionets ord? Ja, tydeligvis, for det er liksom null, det er sånn uendelig nuller. Ja. Money, motherfucker! Min penger! Hey, fuck off! Hey, du, Jack, hvor er huset? My money! Faen, ta det, jeg skal robbe her!
Jack, hvor er huset ditt? Nede i byen. Å god! Å god, hva faen var det? Ah! Men du, Jack, har du... Men bilen er ødelagt også, eller? Gjenn, vi kom da. Nå putter jeg dratt i bilen min. Idiot! Henrik, kom hit da, vi henter bilen din. Hæ? Vent da. Ja, de dro sykkelen min nå. Flyvenn min kjørte over meg. Jeg så sykkelen min ble innratt. Den bare forsvant. Men du, vi kan... Vi kan få en ny butikk for å jobbe. Ja, ja, men er ikke det slutt i min... Faen da. Vent der, slutt. Nei, du, Jack, har du et hus med 10, som det er plass til 10 biler i? Ja. Ok, men da kan jeg ikke trøste deg også, hvis du har lyst på masse penger. Finne, ta den beste bilen du har, og så kjøper du deg en BMW. Har du en sykkel? Ja, det var akkurat den som ble inntevet da. En vanlig sykkel, ikke motorsykkel. Jeg har en sykkel. Har du en BMX? Nei, ikke akkurat nå. Kjøp en BMX. Hvis du har lyst på 100 000, så må du kjøpe en BMX. Jeg må bli kvitt jævla purken først da. Så, den jævla purkesvin. Politiet er noen svin, altså. Hva faen har gjort hjem? Bra føring, Stian. Ja, jeg... Hvorfor skal jeg egentlig kjøpe en BMX? Vi skal gjøre en glitch, vi får masse penger. Ok. Hvor er bilen din, Henrik? Den er tatt av hyre, er du. Åh, helvete! Stoppa jeg den der, seriøst? Ja, du hoppa også! Og så tar du til venstre her. Det var noe kult å se på, du hoppet der. Bilen min! Wow! Åh, helvete! Fy faen! Vent, så utrolig, utrolig. Ja, prøv på greia, så hopper vi. Sånn. Ja, plutselig tar man den. Det er jo skjulig. Bare kjør igjennom, jeg holder igjen. Jeg holder den her. Akkurat hadde. Hei. Togge! Sånn, jeg kjøpte en BMX. Ja, ok. Ha da... Ja, må du gjøre meg en liten tjeneste. Gå... Ta vel... Har du... Ja... Hva er den dyreste... Hvilken bil er det du har som er mest verdt? Jeg har en Adder, og så har jeg en... LXC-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 
insurance company. Du får mer penger på Adam. Ja, ok. Vel, den er jo mer verdt når du kjøper den. Men da skal vil jeg at du tar og legger Adam inn i bil, eller inn i garasjen, og så holder på til BMW-sningen, ja, greit, og så venter du til jeg kommer til deg, til huset din. Vent til huset din, så kommer jeg. Henrik, du kan komme ut, du har lyst til det. Jeg kommer med deg. Vet du hva er det jeg skal gjøre? Bare vent til huset ditt, og ta ut noen biler. Bare... Ja, ok. Jeg har ikke fått den sykkelen min enda, heller. Sykkelen din er sånn samme som jeg henter bilen min. Jeg mente motorsykkelen. Jeg mente sykkelen, da. Nei, når du allerede er, kan du da selge min sykkel? Ja, nei, du kan ikke få noe selge tørt. Krasjer du fronten av bilen min, eller så kan jeg... Krasjer i fronten av bilen min. Ok. Jeg må bare komme meg inn i bilen min bare. What the fuck? Det er så jævlig dårlig, altså. Åh! Hva driver du med? Nailed it. Det er for meg kjedelig. Åh, god!